Det har blitt langt flere yrkesfaglærte de siste 8 årene. Vi har fått bli med en kommende herreskredder inn på hans lærlingplass. Den passer til meg. Jeg skal få lov av. Men se. Perfekt det. Yasser Shebai har 6 måneder igjen som herreskredderlærling ved Det Norske Teatret. I juni skal han omsider ut i ilden i sin svenneprøve. Det er deilig å fortsatt et år til, men jeg er klar til svenneprøve også. Jeg gleder meg til min svenneprøve snart. I 2019 ble det inngått 23 000 nye lærekontrakter ifølge ferske tall fra Utdanningsdirektoratet. Dette er en økning på 24% siden 2012. Sånn? Ja, til eksempel. Og så. Før svenneprøven skal Shebai lære enda flere triks av sin veileder Tommy Olsson. Han er klar på hva han synes om at flere tar fagbrev. Fantastisk! Endelig at den trenden har snudd. Og at man ser behovet for håndverksyrken. Så at du ikke får for lite. Dersom arbeidsplassene skal fylles i fremtiden, mener Olsson det er nødvendig å ta inn lærlinger. Og dette lærlingssystemet, særlig da hva det gjelder kostymesyer, er en felles dugnad med vi, Nationalteater, Riksteater, Operan og også flere av teatrene i distrikten jevnlig har lærlinger. Det er mange om beinet innen de små håndverksfagene. For å få denne lærlingplassen måtte Shebai gjennom nåløyet. Innenfor de små fagene så finnes det ikke så mange plasser, så der må du egentlig være litt ekstra dedikert for å kunne få en læreplass da. Vi har jo et land, og vi bygger verdier, og vi trenger hender, og vi trenger å skape og lage selv, og ikke minst nå om å tenke på bærekraft. Shebai har et klart ønske for veien videre når svennebrevet omsider er i boks. Jeg håper å få jobb her på Det Norske Teater. Det er min drømjobb.